allerede fått deg inn i ett minefelt, så kan vi gå inn i et annet minefelt. Du Må har du også? nemlig, hvis vi ser på investorene dine, så har du med deg Ola Mæhle, du har med deg Arne Blystad, Ja. men du har med deg Svein Støle. Hvis vi nå tenker på Kahoot, Ja. som er litt i samme sjanger, men som jo hadde gigantisk verdistegning og blir verdt milliarder av kroner. La oss tenke oss at House of Matt blir verdt milliarder av kroner. Kommer du til å følge etter Svein Støle og flytte til Zug i Schweiz for å slippe unna norsk formuesskatt? Det kan jo godt skje. Fordi? Jeg tror det er veldig viktig å ikke prøve å spå hva som kommer til å skje, ikke skje. Men jeg synes den debatten som går nå, hvor alle plutselig skal liksom, halshugge Bjørn Dæhlie, som vi elsker så lenge han leverte gull til oss, så vi kunne stå og klappe. Men når han fant ut at fy faen, jeg jobber ræva meg hele livet, og jeg har ikke lyst til å sitte her og ikke... For jeg var verdens kuleste person som leverte, lenge jeg leverte på idrettsbanen. Men når jeg faktisk er med å sysselsette, betaler jeg masse skatt gjennom mine selskaper. Men fordi jeg tjener penger, så er jeg plutselig sånn, nå er jeg veldig skeptisk hvem du er da. Å ja, det var feil type gull. Var det gull som gjør at du fikk et sted å jobbe? Så du fikk tak for hodet og kunne brødfø familien din? Da var det feil type gull. Altså, vi har en veldig sånn forkvaklet tenkning rundt dette i Norge, spør du meg.